Her i NRK P2 skal det nå handle om Nostradamus og moderne overtro. Allerede dagen etter terroraksjonene i USA, den 12. september år 2001, romsterte det meldinger på internett om at spåmannen Nostradamus hadde forutsagt alt sammen. Som dokumentasjon fulgte med vers som omhandlet hvordan terrorens konge ville styrte tvillingtårnene i Guds by. Ryktene om Nostradamus som tidenes spåmann nådde nye høyder. Bøkene om ham satte salgsrekorder. Michel de Notre-Dame ble født på dagens dato den 14. desember i 1503 i Saint-Rémy de Provence i en jødisk familie i en jødefientlig tid. Bestefaren hadde tatt navnet Notre-Dame, vår frue, for at de skulle gå for å være gode katolikker. Michel studerte til lege. I utdannelse inngikk også astrologi, som man i samtiden mente var av medisinsk nytte. Senere latiniserte Michel sitt navn Notre-Dame til Nostradamus, som skikken var. Han kurerte og helbredet, og utviklet i tillegg evner til å tolke stjernene, noe som skaffet ham et visst rykte, og det var slett ikke ufarlig. Spåmenn kunne ha religiøse anfektelser som ikke passet inn med det etablerte. I 1555 ga han ut boken Hundreder, grupper av vers på fire linjer. Det er den som regnes som hans profetier. Han var nå far til seks, og skrivingen ga ham ekstrainntekter. Etter 3 år kom en ny utgave av boken med flere vers. Denne siste ble virkelig lagt merke til, for kong Henrik den 2. Døde året etter, av en skade han pådro seg i en ridderturnering, og det kunne tolkes som om et av Nostradamus' vers, som beskrev en ung løve, vis øyne ville briste i et bur av gull, handlet om dette. Da som nå likte man å lete etter merkverdige sammentreff, og hoppet lett over at forfatteren i forordet spår kongen et langt liv. Diktet og dødsulykken var nok til at anekdotene begynte å florere om at Nostradamus virkelig kunne spå. Nostradamus dør 62 år gammel. Sønnen skriver en biografi om ham. En elev tolker hans utsagn på andre områder enn de var tenkt. Hans vers er spesielt egnet til den slags. Og så begynner en opphaussing av en middelmådighet verden knapt har sett maken til. Hvordan kan man få spådommer til å slå til? Alle kan spå om været med følgende forutsetninger. Om våren blir det varmere. Om høsten kaldere, og det er rundt 60% sjanse for at slik det er i dag, vil det også være i morgen. Og man kombinerer disse variablene, og noen flere selvfølgeligheter, og snakker litt fort, vil hvem som helst kunne konkurrere med værdamene på TV 2. Man kan altså spå ut fra en slags statistisk fornuft, komme med mange spådommer i tro på at noen vil slå til, uttrykke seg tilstrekkelig utydelig, og overlate så mye som mulig til velvillige tolkere. Dette siste er ikke minst viktig. Nostradamus' få tydelige spådommer gikk det dårlig med. Han spådde at dronning Katarinas sønn Carl ville leve til han ble 90. Han døde 24 år gammel. Da en biskop spurte Nostradamus hva han skulle gjøre for å finne noen kirketyver, svarte spåmannen at de ville bli fakket, og om de ikke ville bli fakket, ville de nok lide i det stille, og dessuten var han ikke 100% sikker på noe som helst. Men hva med kongens død, som han skulle ha forutsagt? Det ble i gjenfortellingen av denne hendelsen diktet opp forskjellige elementer som skulle få ting til å stemme med diktet, for eksempel at kongens hjelm var av gull, hvilket den visstnok ikke var.
Uten sammenligning for øvrig står det i Bibelen at jødenes nye konge skal komme fra Davids by Betlehem. Og det blir derfor laget en helt ny beretning, bare for å få dette til å passe. Ettertiden har tatt opp tolkningstradisjonen og funnet at mesteren har spådd Napoleon, Hitler, drapet på Kennedy-brødrene og altså angrepet på World Trade Center. Man har satt sammen navn som er brukt og fått det til nesten å høres ut som Napoleon. Det hevdes at han refererer til Hitler, mens han faktisk skriver om Hister, et navn på den nedre delen av Donau. Men hva så med World Trade Center? Her er det ingen navnemisforståelser. Verset som sto å lese overalt på nettet den 12. september 01 lyder slik, direkte oversatt: Det vil bli stor torden i Guds by. To brødre revet fra hverandre av kaos. Mens festningen overlever, vil lederen falle. Den tredje store krigen vil begynne mens den store byen brenner. Nostradamus, 1654. Man bør steile ved årstallet. I 1654 var Nostradamus død for lengst. Verset er skrevet i 1997 av student Neil Marshall ved Brock University i Canada, som et eksempel på hvor lett det er å lage en spådom som høres riktig ut ved hjelp av symbolbruk. I nyere versjoner sto det tvillingbrødre. Andre vers består av bevisst forfalskede sammensetninger av forskjellige deler av Nostradamus' vers. Nostradamus selv er det absolutt ingenting imponerende med. Ikke med spådomskunsten, og ikke med versene heller. At han skulle ha sagt noe som helst antydende om Napoleon, Hitler eller 11. september 01, er ikke diskutabelt tullprat. Det er blank løgn. Hvorfor? Kynisk svindel for å få solgt bøker. Men ikke bare. Jeg tror også det er dypere grunner, og på denne Nostradamus-bursdag kan det være interessant å forsøke å nærme seg dem. Det er ikke sånn at alt blir mer og mer klart, og vi stadig mindre overtroiske. I Egypt for 3500 år siden var troen på hekser forbudt, mens den for bare 350 år siden førte til massedrap på et formidabelt antall kvinner og noen menn i det moderne Europa. Det er to slags overtro. Den ene kan defineres som den troen de andre har, og ikke jeg. Den andre måten å si overtro på er mer vennligsinnet. Du er overtroisk fordi du er naiv. En dag kommer du på mitt nivå. Overtro er en tro i strid med den herskende oppfatning, eller en overdreven og altfor stor tillit og tro på for eksempel forskningens muligheter. Men selv vil en jo aldri innse at en har for stor tro på noe som helst, for da vil en ikke ha hatt det. Overtro er altså fortsatt det de andre tror på. I dag tror vi på det å tenke selvstendig og kritisk, på å lykkes i livet, og samtidig ta hensyn, på skapende evner, og at det kanskje finnes en høyere makt, men ikke slik kirken sier, stole på seg selv, kunnskap og fremgang med en viss skepsis, tradisjon og fornyelse, og selvutvikling uten å glemme solidariteten og det skjønne i kunsten. Det finnes knapt noe mer utspekulert, forsiktig, fornuftig og kjedelig balansert enn et slikt verdensbilde. Ubevisst ønsker vi å bryte ut av det, men det er aldri tid til åndelige anstrengelser, fordi vi har så mye annet å gjøre. Derfor ønsker vi oss i stedet noen store, automatiske, magiske sammenhenger. Lengter etter overtroens barnslige, magiske verden. Lengter etter Nostradamus.